Hva er det som er du er så sint på ute på banen her nå? Nei, fordi at vi skal helst nå et fly, for vi skal nemlig til Sverige om tirsdagen. Og da kan de stå og veive til supportergjengene, hva det er for noe. Hei og velkommen tilbake til RBK Fan TV. Jeg er her for å snakke om kampen mellom Kristiansund og Rosenborg som endte 1-0 til Kristiansund. Utrolig skuffende resultat, men før jeg setter i gang og prater om kampen så har jeg lyst til å prate litt om måten jeg lager disse videoene her på. I denne videoen her så velger jeg å kjøre det på denne måten her. Som dere ser, det kommer til å være noen bilder som går på skjermen. Dere har sett det før, og så bare prater jeg over bildene. Men fra og med neste gang, etter Vålerenga-kampen, så er jeg tilbake til de fancamsene jeg hadde før, der jeg filmet meg selv. Rett etter kampslutt, sånn 10 minutter etter kampslutt, sånn at du får de skikkelig rå følelsene, eller hva jeg skal kalle det, rett etter kamp, da man fortsatt er enten ganske irritert etter å ha tapt, eller man er helt i 100 etter å ha vunnet. For nå spiller det inn sånn 2 dager etter kampen, det er tirsdag nå, når jeg spiller her inn. Og kampen var på søndag. Så vi kjører det sånn her denne gangen, men neste kamp etter Vålerenga-kampen og fra og med Vålerenga-kampen og utsesongen, så kjører vi vanlige fancams, der jeg filmer meg selv, og det blir litt mer sånn ekte følelser sånn rett etter kampslutt, så det tror jeg blir bra. Og så skal vi få se om vi ikke lover noe, men så prøv å få til noe utenfor stadion etter Vålerenga-kampen. Så følg med, det kan bli utrolig kult. Ok, da starter vi å prate om Kristiansund-Rosenborg. Vi kan jo bare starte med det obviouse, og det er det røde kortet, det tidlige røde kortet etter 20-30 sekunder-ish. For meg så ødelegger det kampen helt. Vi har en plan, vi er i et system, informasjon, og Åge Harid og resten av Rosenborg-spillere har sikkert tenkt ut hvordan vi skal vinne denne kampen her, hvordan vi skal angripe denne kampen her, og så får vi det røde kortet etter 20-30 sekunder, og da er det bare å scrappe alt det, og starte på ny, og finne på noe nytt, og selvfølgelig det er vanskelig. Vi skal spille hele kampen med 10 mann mot Kristiansund som er 11 mann, og det er selvfølgelig, det er en umulig oppgave, så allerede der så er jo kampen ødelagt og tapt, altså for å være ærlig, så er den jo det. Det er mye som skal til for at vi vinner kampen fra den posisjonen, spesielt med at det kommer så tidlig også. Jeg tror det hos de spillerne som blir på banen, jeg tror de blir helt satt ut av det, at det kommer så tidlig opp. Jeg var det. Jeg forventet ikke at det skulle være rødt. Om jeg er enig i at det er rødt, det er sikkert rødt. Jeg har sett dommer på Twitter og sånn som skriver at ja, det er rødt. Det er et rødt kort. Sånn er det, men samtidig så bør det ikke være noe sånn. Altså, jeg har sett at tidlig i kampen, når det er litt sånne små, stygge taklinger, så kan dommeren velge, hvis det her er ut på banen og ikke inn i boksen, så kan dommeren velge å ikke gi rødt kort, gult kort, mener jeg. På grunn av at, og kanskje bare latt, ikke dømme frisparkene, bare for å latt spillet flyt, for å holde en fin flyt, og for å ikke vise gult kort hvert andre minutt, liksom, så kan de, hvis det er en takling etter 30 sekunder, liksom, og den bare sånn, ja, vi holder gule kortet nedi, men du får en advarsel en gang til, og du får gult kort. Bør det ikke være noe sånn på rødt kort også? Jeg forstår at han, og jeg, altså, det Adam Andersson gjør, det Adam Andersson som får rødt kort, og han river ned Mava, er det vel, han tar tak i trøya, så dreier han bakover, sånn, hverfor det som blir sagt, at han dreier han bakover i det han skal skyte, men jeg vet ikke om jeg er helt enig, fordi at du ser at Mava prøver på noe akrobatisk, han prøver seg på en sånn volley der han allerede slenger seg bak for å skyte, men selvfølgelig så kjenner han jo at han Andersson dreier i trøya hans, og da tror jeg han gjør det litt sånn ekstra til at han dett bak, og selvfølgelig Adam Andersson, han skal aldri i livet dreier i trøya der. Selvfølgelig, Adam Andersson, det er utrolig urutinert og teit at han tar tak i trøya og river deg. Du ser at, ok, shit,
Her skår han mest sannsynlig. Latt han skår. Latt han skår. Det såpass tidlig i kampen, bare latt han skår. Og så nullstiller vi, og så kjører vi på. Så prøver vi å snu kampen. Men når du tar tak og river ned og får rødt kort, og vi skal snu kampen med 10 mann, umulig oppgave. Rett og slett umulig oppgave. Det må et mirakel til for at vi skal få til å snu kampen. Så det røde kortet, det er rødt kort. Det er rødt kort, men med tanke på at det er så tidlig i kampen, burde det ikke være noe sånne regler at nei, ok, vi gir ikke rødt kort. Så lenge det ikke er en alvor, hvis det er høyt, liksom at knottene er på knehøyde og han nærmest brekker foten hans, selvfølgelig direkte rødt. Men når det er bare at han tar litt tak i trøya, gi han gult, gi dem straffe, og så kjører vi på. Og Faye Lund gjør en fantastisk redning etter det, og det igjen for de som har lyst til å se Faye Lund bli vår første keeper. Her har de nok et eksempel på at Faye Lund er klar, en fin redning, og jeg vil si at jeg er faktisk en av dem. Jeg har lyst til å se Faye Lund få mer spilletid nå, og kanskje André Hansen, det her pratet vi om i forrige video også, at han kanskje nå avslutter sin Rosenborg-karriere for å gi plass til Faye Lund, gi plass til nytt ungt blod, rett og slett. Men på det røde kortet igjen, jeg synes det burde vært gult, for kampens skyld, for å ikke ødelegge kampen helt sånn som dommeren gjør med å gi det røde kortet, synes jeg det var gult straffe. Og ja, det er det jeg mener. Skriv gjerne hva dere mener, er det rødt kort? Eller mener dere det samme som jeg mener at det burde vært noe form for regler et eller annet sånt, for å ikke ødelegge kampen så tidlig med røde kort? Skriv hva du mener i kommentarfeltet. Og så er det jo det vi gjør da, for å liksom prøve å snu kampen med teamen. Vi må jo prøve. Og i pausen da, så tar Harry det av Seid og setter inn på Hovland. Og det synes jeg er helt feil, for det Åge Harry det gjør da, det at han basically sier at vi skal forsvare oss. Altså vi skal, våres mål i andre omgangen blir ikke å prøve å snu kampen med alt vi har, det blir å forsvare oss sånn at vi ikke taper 2-3-4-0. Det er den beskjeden jeg får i hvert fall med at han setter inn på Hovland og tar av Seid. Det jeg ville ha gjort er å ta på Tagset. Tagset hadde jeg tatt på mye tidligere, fordi at Tagset, han er en sånn her spiller som altså han sprenger. Sier at han skal spreng 5 mil den veien, da sprenger han 5 mil den veien. Han kommer ikke til å stoppe, han kommer til å sprint hele veien. Han er en spiller som sprenger, og han jobber noe sinnssykt ut på banen. Og jeg mener at når du da er en mann mindre, så er det akkurat en sånn type spiller du trenger. En spiller som dekker enormt med rom, en spiller som sprenger overalt, og som jobber utrolig hardt. Hovland, altså, Hovland har ikke vært noe god denne sesongen her, det må vi kan si. Jeg synes han gjør det dårlig defensivt, jeg synes ikke han er noe særlig god offensivt heller, og jeg synes det var et feilbytte. Jeg hadde kommet og tatt på Tagset, for jeg hadde liksom prøvd å få dekket så mye rom som jeg klar defensivt, og så er det å liksom få de her angrepsspillerne, altså Seid, Holm og Vekia, og liksom få dem på løp, og liksom få dem i bakrom, og få dem til å skape farlige situasjoner inni Kristiansunds boks. Kanskje vi kunne ha satset på å få en straffe selv, for eksempel. Så ja, jeg synes det bytte Harry gjør er feil. Jeg synes vi burde gå mye mer offensivt, og jeg synes Tagset hadde vært et perfekt bytte, med tanke på at han er en spiller som dekker utrolig mye rom. Skriv gjerne hva dere tenker om det i kommentarfeltet. Så er det man of the match. Vi avslutter med det. Jeg vil si at jeg har 3 kandidater. Det er Holse, Augustinsson og Faye Lund. Jeg synes Holse er, se kampen på nytt. Altså han er overalt. Han er i forsvar, han er på midtbanen, han er i angrep, han dekker enormt med rom. Og hvis jeg hadde fått Tagset på der også, så hadde Tagset og Holse liksom hatt litt samme type rolle. De hadde vært overalt, og de hadde vært, de er ikke én spiller, de er 2 spillere liksom. Så bare Holse og Tagset er 4 spillere liksom. Så har du Augustinsson. Jeg synes Augustinsson gjorde en veldig bra jobb. Jeg tror faktisk han som midtstopper, det kan bli noe av det. For vi så det i Kristiansund-kampen, det var
en situasjon der han tok med seg ballen fra forsvar, kom seg gjennom Søren med alt, og så får han skutt, og det så nærme at han lim den opp i krysset, hadde jo blitt årets raidmål, rett og slett. Så Augustinsson, vi ser faktisk mye bra av han som midtstopper, og back også fungerer han jo som. Så Augustinsson, han har virkelig begynt å bli god, synes jeg. Og så er det Fajerlunda-spill, nok en god kamp, strafferedning, så jeg har egentlig ikke noe man of the match, men jeg vil si at det står mellom de tre. Det siste jeg har lyst til å prate om er gullkampen over. For å si det sånn da, vi er 3 poeng, ikke 3, jeg skulle ønske det var 3, men vi er 7 poeng bak Bodø-Glimt. Det er farlig mye, for å si det sånn. Det er 9 kamper igjen, så vi må hente inn 7 poeng på 9 kamper. Det kommer til å bli tøft. Det kommer til å bli enormt vanskelig. Vi skal møte Bodø-Glimt, så det er en viktig ting. Vi skal møte Glimt på Lerkendal, vi skal også møte Molde på Aker stadion. Så jeg har fortsatt trua på gull, så lenge det er matematisk mulig, så har jeg trua, men det kommer til å bli tøft, og vi må mest sannsynlig slå Glimt på Lerkendal, og vi må mest sannsynlig slå Molde på Aker stadion, og vi må mest sannsynlig vinne så godt som hver eneste kamp vi har igjen nå. Og så samtidig så må Molde og Glimt dropp poeng, ikke bare mot oss, men de må også dropp poeng i andre kamper. Så, altså det er selvfølgelig, det er en utrolig vanskelig oppgave, men jeg tror vi kan klare det, jeg har fortsatt trua. Jeg tror at så lenge vi slår Glimt på Lerkendal, og slår Molde på Aker stadion, så tror jeg absolutt det er sjans. Men neste kamp, det er Vålerenga på Lerkendal, vi må begynne med 3 poeng der, og så får vi se da. Men gullkampen, er den over? Vanskelig å si, men vi er nødt til å i hvert fall vinne så godt som hver eneste kamp vi har igjen nå, hvis vi har noe håp om gull.